Hei sammen alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny tips og triks video med meg i dag. I dag så tenkte jeg skulle vise dere hvordan dere lager en sånn split level inne. Fordi det det veldig mange som spør etter, og derfor så tenkte jeg da at jeg skulle lage en kort video på hvordan du gjør det. Så først og fremst da, så lager du da to rom. Nå kommer jeg ikke til å ta en sånn der high-tech bygge-skills her akkurat. Nå det rett og slett bare for å vise dere hvordan jeg gjør det her. Så da har jeg da to rom her nå, og så går jeg da på grunnmur, som du finner da der, og tar opp den noen hakk. Så går du da inn på det rommet der hvor du vil ha det litt nedfelt, trykker du to ganger på det rommet, og da kommer det opp valg med fjern gulv. Da velger du det. Da pleier jeg å ta opp veggene, slik at jeg får litt bedre oversikt, og så tar jeg da slegga, og så fjerner jeg de veggene her. Og så setter jeg da inn en trapp. Der. Og vanskeligere enn det her var det ikke. Da har du da fått deg en split level der. Så hvis du for eksempel da legger til et rom ved siden av her, og så skal vi se om vi får til det her, slik, og åpner da opp her, så vil du da se at da får du da en split level der også. Vanskeligere enn det det faktisk ikke, så da håper jeg at du får til det her selv. Og har du noen flere spørsmål etter den tutorialen her, så si gjerne fra, så kan jeg prøve å forklare litt nærmere på hvordan jeg gjør det. Ha det bra, og ha en riktig fin søndag videre!